Ok, her kommer slanketips fra meg. Og det er beste jeg kan komme på, det er at ønsker man å gå ned i vekt, så må man hoppe over middagen. Og dette garanterer jeg virker. For i går hoppet jeg over middagen 200 ganger, og det funker som faen. Jeg bare setter deg i gang.